dag og velkommen til KTV-nyhetene. Mitt navn er Abelone Eikli. I forrige veke avslørte Oddernes Avis at Tangen videregående skole søkte kommunen om skjenkeløyve. Dette stilte fylkesordføreren seg kritisk til. Nå får ledelsen på Tangen støtte fra restaurantnæringen i byen. Daglig leder Paul Luin er lei av å få inn servitørlærlinger som ikke kan jobben. Kan du fortelle meg hvilken drue? Sånn. Nei, det er ikke lett å være lærling. Spesielt ikke når en mangler grunnleggende kunnskap. Nei, dessverre. I restaurant- og matfag på Tangen videregående skole er det bare vatten som blir helt i glaset. For servitøreleven var det derfor vanskelig å begynne som lærling. Hvis du kommer ut i arbeidslivet, så kan du ikke forklare det. Du vet ikke forskjellen på disse vinene. Jeg kan ikke ha forskjellen på alle disse vinene, men jeg vet i alle fall hvilken jeg skal anbefale. Hvis de vil ha revinterfisk, så vet jeg hvilken jeg kan anbefale. Det kunne jeg ikke da. Daglig leder på restaurant Luin synes det er på høy tid at elevene får lære å servere alkohol som en del av undervisningen. Å gå på en skole i to år uten å liksom kan skjenke et glass rødvin er forkastelig, etter min mening. Men fylkesordføreren er ikke enig i dette. Den trening som en skal ha i å servere, den bør i skolesammenheng være uten alkohol. Dette synes lederen på Luin blir for dumt. Lære å kjøre bilen uten en bil, det er tullete. Ja, det synes jeg er en veldig usaglig sammenheng, fordi at det er klart en kan lære teorien om alkohol, og en kan lære å servere alkoholfri drikke. Men servitørlærlingen er sikker på hva hun mener. Så, men det vil sikkert bli lettere hvis skolen får skjenkebevilling, så vil det sikkert bli lettere for fremtidige lærlinger å komme ut i arbeidslivet. Og kanskje at de blir mer attraktive for bedriftene også? Sannsynligvis. Innvandrere som kommer til Kristiansand har problem med å utnytte kompetansen sin. Vanskeligast er det for somalierer. Tall fra SSB syner at det er store forskjeller mellom hvem som får jobb. Falomar Snemati fra Kristiansand er innvandrer fra Iran. Han har jobbet som billakkerer hos Abrahamsens Auto i 16 år. Han tror det er gode muligheter for at innvandrere skal få seg jobb i Kristiansand. De fleste som jeg har vært i kontakt med, de har klart også å få seg jobb. Men det kan hende at de har også vært litt heldige med arbeidsgiverne og med tida. Fordi akkurat den gangen jeg fikk jobb, det var veldig vanskelig. Da var det flere som var arbeidsledige. Men etter hvert som tida gikk, så var det mye enklere å få seg jobb. Statistikken fra SSB viser forskjellene i sysselsettingen blant de forskjellige innvandrergruppene i Kristiansand. Den viser at det skiller hele 47% mellom somaliere og chilenere i byen. Gorosh Mohammedi sitter i innvandrerrådet i Kristiansand og har jobbet som brobygger mellom innvandrere og det norske samfunn. Han mener det må bli større fokus på å utnytte kompetansen de har opparbeidet seg i sitt eget hjemland. Det som de fleste opplever som er svært problematisk, det er godkjenning av tidligere kvalifikasjoner, ansiennitet, altså det de har drevet med. Hvorvidt det lar seg kombinere med arbeidsmarkedet i Norge, og hvorvidt det kan oppfylle kravene i Norge. Jeg kan tenke meg hvis innvandrere får litt mer mulighet, å vise hva de kan stort sett lykkes. Det er mange som kan ha veldig mye erfaring fra hjemmelandet som de ikke får brukt her i Norge. Og kanskje det er på grunn av språk og vet ikke, kanskje andre ting. Jeg skal holde på dette yrket om 10-15 år, så for å si det helt ærlig, så vet jeg ikke. Vi tar et år om gangen og så ser. Men akkurat nå går det greit å være lakkerer. Dyrebeskyttelsen i Kristiansand har snart ikke plass til flere katter. Nå er det bare plass til en til, deretter er det full inntaksstopp. Den siste måneden har de fått inn langt flere katter enn vanlig. I tillegg er det færre som vil hente katterne. Denne lille kattungen ble plukket opp på skøyta forrige uke. Hun hadde gått gjennom isen og ble funnet av to forbipasserende som fikk dratt henne opp. Nå bor hun hos dyrebeskyttelsen, og her er det svært trangt om dagen. Den siste måneden har antall innkomne katter firedoblet seg fra i fjor på samme tid. Dyrebeskyttelsen er nå mektig lei dyredumperne.
Jeg synes det er veldig feigt og egoistisk egentlig. Det er jo en veldig lettvinn løsning. Men de burde jo tenke på det livet de tross alt hiver ut. Og hva slags liv det dyret tross alt får. For det er ikke noe liv. Til tross for lite aktivitet fra kjøper i høst, er det likevel to svarthårede kattunger som har fått et hjem. Det er jo veldig mye katter på dyrebeskyttelsen, så det er jo ikke noe bra situasjon for de, vil jeg tro da. Jeg er ikke noen katteekspert, men jeg kan jo ikke tro det. Nei, altså, jeg vil jo anbefale alle det å hente de på dyrebeskyttelsen, for de som er hos andre hjem, de har jo på en måte allerede et hjem der de er, selv om de kanskje har veldig mye kattunger, de som har de, men de på dyrebeskyttelsen, de har bare den plassen. Kan jeg få lov til å få en? Ja, jeg vet det, og du har så fine og sterke klør. Ramstad er klar på hva som vil skje dersom ikke flere folk kommer og henter katter. Da blir det inntaksstopp. Vi har bare plass til én katt hen, og da må den stå i et ikke altfor stort bur. Så da stenger vi. Hva gjør dere hvis det kommer 10 katter på døren i morgen? Altså, vi kan ikke finne et glass med katter, sant? Det er jo... Ja, sender de ned til mattilsynet, det går jo an. Eller så må folk prøve å passe det til vi har plass. Så det, sånn er det bare, dessverre. 84 år gamle Selmar Larsen har i 30 år vært Oddernes menighets innsamlingsleier under den årlige TV-aksjonen. Oddernes ligger på toppen av innsamlingsstatistikken i Kristiansand, mye takket være Larsen sin helt spesielle system. I år var det 30. gang innsamlingsleder Selmar Larsen hentet frem systemet sitt fra kjelleren. Systemet har vært med på å gjøre Oddernes til den menigheten som får inn mest penger i bøssene under den årlige TV-aksjonen. Og systemet er like avansert som det er gammelt. Det er en liste over noe som vi kaller for område E. Og det er en som heter Greta Littland som da er områdesjef. Og så har vi zonekontaktene nedover her. Systemet er svært effektivt. I år var Oddernes den menigheten som samlet inn mest penger i Kristiansand, med sine 227 000. Larsen bruker mye tid på arbeidet, men mener han også får mye igjen. Og mye av dette arbeidet er jo et tidarbeid, men veldig hyggelig, for det at når du treffer en på telefonen og sier, ja, men nå har jeg ventet på det. Jeg hadde forresten tenkt at jeg skulle ringe og si at jeg kan være med i år også, ikke sant, ja. Så det er veldig hyggelig sånn. Hvorfor gjør du det her da? Jeg gjør det fordi at jeg tror det er en god tjeneste. Det er noe som må gjøres i menigheten. Og nå begynte jeg en gang med det. Og naturligvis spørsmålet er, hvor tid skal man slutte med det, ikke sant? Men jeg vet jo godt det at det er en oppgave som nok ikke så veldig mange er interessert i. Men når Larsen en gang bestemmer seg for å overlate ansvaret til yngre krefter, vil han sitte igjen med mange gode minner. De minnene jeg sitter igjen med, det er jo det, den positive innstillingen den møter. Når han skal ha det opplegget, de som går, de kommer inn fra TV og fra turen de har hatt, selv om det er kaldt og surt, så er de opplagt og fine, fordi at de vet at de har fått inn mange penger. Ja, så det går på det. Det var alt vi hadde her i KTV-nyhetene. Takk for nå.